Her NRK Dagsnytt klokken 12. Fordi jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Ja, velkommen til en litt spesiell kaffeblogg. Lagt på campingplassen i Paradis, akkurat i det solen holder på å gå opp. Eller det håper vi i hvert fall at den vil gjøre. I går så vi ingenting til solen hele dagen. Men vi så mye rart på internett. Jeg har jo da tidligere i en kaffeblogg sagt at jeg sterkt vurderte å slutte med hele kaffebloggen siden ingen klarer å forstå noen ting som helst. Altså folk forstår ingenting om hva som er rasisme. Rasisme det er å kritisere en rase og være motstander av en hudfarge. Et folkeslag, det er en rase. Kristendom har aldri vært en rase. Folk som tror på UFO-er har aldri vært en rase. Folk som tror på Arbeiderpartiet har aldri vært en rase. Og heller ikke folk som tror på islam har heller aldri vært en rase. Så jeg er rasende. Buenos dias. Det hele det startet med at hun Nina Galta publiserte noe hun sikkert syntes at var morsomt. Hun, ja, jeg skal ikke lese hva hun skriver, jeg kan heller vise det. Nå trodde jeg først og fremst at løgnslaget de drev med komedier. Du vet, de skal ikke drive med politikk, for de er jo ledet av Venstre. Altså hvis dere ikke vet det, så er lederen av løgnerslaget, han er leder av Venstre i Stavanger. Om han ikke er leder ennå, så har han i hvert fall vært det, og er veldig involvert i Venstre. Har sittet i bystyret for Venstre mange ganger. Men se videre på hva som skjedde på nettet. Det er i hvert fall sant. Men altså, jeg må jo bare si at Merete Hodne har jo aldri vært noe favoritt av meg da. Og som det stod, og så jeg hørte at hun hadde rotet med Myhrvold, så mistet hun mye av min respekt. Men det er klart altså, hun er ikke forpliktet til å klippe provokatører. Altså er islam veldig farlig for freden i Europa. Det er fremdeles noen som ikke har lest Koranen. Se her hva det står i Koranen. Det er da denne personen som du skal se profilen til nå, Lasse Alexander, blander seg inn i diskusjonen og hevder nettopp det at islam er en rase, og at det som står i Koranen ikke står i Koranen. Han har tydeligvis aldri lest den boken selv. Det virker som at han er muslim selv. Det virker sånn, altså. På en måte så det er jo noen muslimer som tilsynelatende ikke er så ekstreme også. For eksempel Abid Raja. Han er jo mot ekstrem islamistisk vold. Men han tar jo aldri avstand fra det skikkelig heller. Altså når TV 2 hadde med disse tegningene fra Charlie Hebdo, har dere glemt Charlie Hebdo? Så var alt han kunne si at ja, dette må vi tåle. Han likte det ikke, sa han. Vel, jeg liker vel egentlig strengt sett heller ikke så voldsomt godt alle tegningene til Charlie Hebdo. Jeg synes de er på sitt beste når de tegner katolske prester som puler småbarn i røda. Da er Charlie Hebdo på det beste. Men jeg kan ikke akkurat si jeg liker tegningene.
Og så han Lasse Alexander da, han påstår jo at jeg er rasist, og da må jeg bare svare han. På hans siste spørsmål der, om ikke alle muslimer støtter IS, så må jeg si de gjør vel gjerne ikke det, for det er ikke alle som har lest Koranen, det er ikke alle som vet hva som står i den. Men altså, hør hva Mona sier da. Hun er jo I hvert fall muslim selv, hun har jo greia på Koranen. Hun er jo muslim selv. This woman is on a mission. She's not a Muslim, and her Muslim dress is a disguise. Her mission is for Muslims to know what is in the Quran, because she says if more Muslims knew what was in the Quran, more would leave Islam. Mona Walter came to Sweden from Somalia as a war refugee when she was 19. She says she was excited about joining a modern European nation with equal rights for women. But as a young Muslim woman, that was not the Sweden she encountered. In fact, she says it was in Sweden where she first experienced radical Islam on a daily basis. I discovered Islam here in Sweden. In Somalia, you're just a Muslim. You're just born into Muslim country without knowing the Quran. But when you come to Sweden, then you go to mosque. And there's a Quran, so you have to cover yourself, you have to be a good Muslim. Walter says she grew up in Somalia never having read the Quran. So I didn't understand what I was part of. I didn't know who Muhammad was. I didn't know who Allah was. So when I found out, I was upset, I was sad, and I was disappointed. She says she discovered that Allah is a God who hates, and that Islam is not a religion of peace. It's about hating and killing those who disagree with Islam. It's about conquering. Muhammad, he was immoral. He was a bloodthirsty man. He was a terrible man. And they can read that in his biography, what he did to Jews, how he raped women, how he killed people. I mean, he killed everyone who didn't agree with him. Discouraged, she left Islam and became an atheist. And she began to copy verses from the Quran and hand them out on the street to Muslim women. Sometimes they listen, sometimes they become very upset, and I just told that, you know, that your husband, he have a right to beat you if you don't obey him. And say, no, he does not say that. Yes, it says that. I thought that if I tell them about Muhammad and about the Quran and this God of Islam who hates, who kills, who discriminates women, maybe they will have a choice and leave. But in politically correct Sweden, Mona Walter has come under attack for simply telling Muslims what is in the Quran. And I've been called Islamophobe, and yeah, you've been bought, you're a house nigger and stuff like that, terrible things. She has also been called a racist. Walter warns that Islamic radicalism is a serious threat in Sweden and says Swedish society should care more about women trapped in Islam. They will think like, oh, we're in Sweden, we have freedom of religion. But Muslim women don't have a freedom of religion. They live under the law of Allah, not under Swedish law. So they will suppose everyone have a freedom of religion. We don't have freedom of religion. It's not for Muslim women, it's for everyone else. She lives under death threats and sometimes travels with police protection. She wanted to show us Muslim areas around Gothenburg, but had to first dress as a Muslim. She believes if she were to show her face, she would be attacked. I never go to those areas just to be in me, just to be in flesh and blood, Mona. I never get out of there alive. I mean, Muslims are normally good people, like everyone else. But when they read Quran, then they become a killing machine. This so-called ISIS or Al-Shabaab or Boko Haram, they're not extremists, they're not fanatical, or they're just a good Muslim who follow the teachings of Islam. The Prophet Muhammad, he did that.
They're doing just what he did. Walter now uses videos and speaking appearances to spread her message, and she says she won't stop, even though her life is in danger. Dale heard CBN News in Gothenburg, Sweden. Jeg hadde aldri trodd jeg skulle måtte lage en ny kaffeblogg om rasisme. Og om islam. Og deres krig mot Europa. Jeg anbefalte han Alexander, nå tok jeg navnet hans vekk, ja, samme hva han heter, å se en film som på YouTube heter Sannheten om islam, som vi aldri får vite. Ifra jeg publiserte det, til han dømte filmen som et amatørverk, noe han ikke er da. Det er en forsker som har lagt den filmen. Det vil si, selve filmen er vel gjerne lagt av en amatør, men det er altså en forsker som har et seminar, og det er en veldig bra film. Det tok han 30 sekunder å vurdere en film på over 40 minutter. Kan du forstå det? Den filmen blir litt for lang å vise her nå, så den får dere søke opp på YouTube. Den ligger mange plasser, blant annet på kaffebloggen. Kaffebloggen er jo for ytringsfrihet. Jeg sendte jo til og med programmer med Israel for fred. Jeg må ikke tro at de støtter med Israel for fred. Når det gjaldt palestinerne derimot, så kom de aldri med noen programmer. Altså, jeg forlangte at de skulle enten ha lydspor eller tekst på norsk, svensk, dansk eller engelsk. Det kom de med en eneste gang. Da hadde de en som var tekstet på engelsk. Jeg tenkte vi skulle se Wilks, men skal vi før det se en film som er tekstet på engelsk? هو مش عارف ان هيروح لربنا، مش هيلاقي محمد بديع جنبه ولا خيرت الشاطر، هيتدفن في متر في متر، يجيب له ايه اكتر من 33 مليون في الشارع، ما بيشوفوش امي، مش عارفين اللي حصل في البلد بسببهم. قعدوا يتكلموا عن مؤامرة، بيكلمني عن ايرادات في الخارج والداخل، هو اللي بعت لي برين وبعت لاوباما ويحتمي بيه امريكان. هذا الرجل ما فيش راجل قاعد في الثانية رئيس جمهورية يطلع قدامه يخش انصاره على الارهاب، هو عاوز يقتتل صباحا كل دم حرام، كل دم بأثر حصل حرام، وتعبر عن محمد مرسي عيط طلبة يا بنتي غير ما يمشي محمد مرسي، ما فيش وطن شريف غير ما يصرف في المدينة. احنا موارد نخرج الناس للمهدي ما كناش هيعرف نخرجهم زي محمد مرسي عمل. ايه العمل ده؟ ايه الجراد ده؟ دي مصر سبعة صاحبة 7000 طن حضارة، حرام عليهم. ايه الجنان اللي شفناه ده؟ ايه الهبل والجنان ده؟ انا بقول لكم المصريين، لو فيكم راجل شريف بيحب هذا الوطن عليه اللي ينزل الشارع ما يرجعش غير لما محمد مرسي يمشي. كنا بنقول لحد امبارح او من ساعات عليه انه هو، انا خايفه عليه انه هو استاذ ايهاب ثواني بس عشان خاطري، عليه انه انا هو خايفه بس عليه يدعو الانتخابات. هذا الرجل انتهى وجماعته انتهت، انا خايفه عليه ومصر مقبره الارهاب والتطرف انتهت خلاص. منظومه الاسلام عشان انت عندك القلب يا ايهاب. ما شفناش واحد منهم من هداتهم وموجود في الشارع يطلع هو كده هتموت هيبقى كده، بواجهة مين؟ ما يستاهلش هيبقى والله. بواجهة الجيش والشرطة والشعب. نجيب له ايه اكتر من 33 مليون عشان خاطري شرعي الجيش اللي بيقولها. انا خايفه عليك والله. وعطوا على الدستور وحرسه. اهدى بس اهدى. يبقى عمل ايه على الدستور؟ حرام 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 حرام. طب خلاص ممكن تهدى عشان خاطري 5 دقايق صمت. اهدى اصل انا خايفه عليك، مش مستاهله الحكايه، حاجه ما يستاهلش، مش مستاهله اهدى. طب خلاص ما يستاهلش انك تروح فيه. والله ما يستاهل.
والله مرسي ما يستاهل تتعرف فيه طيب نطلع لفاصل حصل في مصر نطلع لفاصل حصل في مصر نطلع بقول اطلع لفاصل ما يستاهلش تطلع في الدراسة. Når det gjelder krigen mot islam, så kommer vi ikke unna kunstneren Wilks. Her er noen ord fra han etter Charlie Hebdo. Det er vel gjort på ettårsjubileet, tror jeg. Til 1 år siden i dag. 2 maskerte menn tar seg inn i et redaksjonslokale i Paris like før 11:30 og begynner å skyte rundt seg med maskinpistoler. 12 personer døde, 2 av dem politimenn. Men hovedmålet var de 10 som jobbet med å lage satiriske tegneserier. I dagene etter viste en hel verden solidaritet med Charlie Hebdo, men det varte ikke lenge, sier den svenske tegneren Lars Vilks. Jag menar, det började väldigt bra, alltså, Je suis Charlie, alltså, det var ju... Men ellers alltså så vill jag ju ändå säga att det visade sig ju att efter Charlie Hebdo så blev det ju problematiskt eftersom det var så många som tog avstånd från Charlie Hebdo bara några dagar efter händelsen. Vilks lever fortsatt med politibeskyttelse på hemmelig adresse 9 år etter at han tegnet profeten Mohammed. Nå kritiserer han media for å ha gitt etter for Charlie Hebdo-terroristene. I stedet for å forsvare ytringsfriheten lar man seg styre av frykt, sier han. Så det är frykt och skräck som kommer in, och det gäller ju på redaktionerna då, inte minst, alltså, på aviser och andra. Som inte vill publicera saker på grund av den riskkalkyl man gör. Så man accepterar ju terroristernas krav. Jeg er helt enig med Vilks. Vi har i det året som har gått etter Charlie Hebdo-angrepene fått en mer fryktbasert samfunn. Det sier Eirik Bergesen, som driver satirenettstedet Opplysningskontoret. I tiden etter Charlie Hebdo var det flere komikere som sto opp for retten til å krenke gjennom humor, påpeker Bergesen. Problemet er at man ikke slipper til i media med denne humoren. Det er ikke satirikerne som er redde, heller ikke Norge. Det er mediene som er redde for å publisere humor som kan krenke. Det er det humor gjør noen ganger. Det krenker, og det er en del av ytringsfriheten vår, og det må også mediene slutte seg opp rundt. Generalsekretær i Norsk Presseforbund Kjersti Løken Stavrum mener likevel det ikke er så lett som hverken Bergesen eller Vilks skal ha det til. For det handler i ytterste konsekvens om livet til de ansatte, sier hun. Hver og en redaksjon er selvstendig ansvarlig. Hver redaktør er ansvarlig for seg og sine. Og jeg vet jo helt konkret at redaktører ikke ønsker å risikoutsette medarbeiderne sine unødig. Likevel er hun enig med Vilks i at mediene i større grad lar seg styre av frykt enn før. Det tror jeg. Det er en vegring i hvert fall for å bruke det som ytringsform, og det er synd, fordi det å frata oss satire og karikaturer som ytringsform gjør debatten fattigere, faktisk. Reporter Petter Sommer. Det finnes selvfølgelig en del muslimer som ikke vet hva som står i Koranen. Akkurat så de aller fleste kristne, de regner seg ikke selv som kristne. Det er de som beregner avgiftene til kirken som gjør det. Altså mest mulig folk i registeret, så blir det mer penger, bare sånn så den svindelen som katolske kirken har hatt i Norge, hvor de bare førte opp i telefonkatalogen for å få mer statsstøtte. Så de aller fleste kristne har jo aldri lest Bibelen, de eier ikke en Bibel engang, og ville tatt sterkt avstand fra Bibelen, spesielt hvis de leste Moseloven. Den er jo helt grusom. Nei, der finnes jo faktisk veldig mange muslimer som ikke er aktive terrorister, for de har ennå ikke lest Koranen. Men straks de gjør det, så blir de, som Mona sa, a killing machine. Men altså, her er det en muslim som da hevder at muslimer er gode folk. De fleste er jo det. Hør hva hun får til svar. Assalamu alaikum. Peace to you all. My name is Saba Ahmed. I'm a law student at American University. I am here to ask you a simple question. I know that we portray Islam and all Muslims as bad, but there's 1.8 billion Muslim followers of Islam. We have 8 million plus Muslim Americans in this country, and I don't see them represented here. But my question is, how can we fight an ideological war with weapons?
how can we ever end this war? The jihadist ideology that you talk about, it's an ideology. How can you ever win this thing if you don't address it ideologically? Great question. I am so glad you're here, and I am so glad you brought that up because it gives us an opportunity to answer. What I find so amazing is since the beginning of this panel, which we are here about Benghazi attack against our people, not one person mentioned Muslims. We are here against Islam, or we're launching war against Muslims. We are here to discuss how 4 Americans died and what our government is doing. We were not here to bash Muslims. You were the one who brought up the issue about most Muslims, not us. And since you brought it up, allow me to elaborate with my answer. There are 1.2 billion Muslims in the world today. Of course, not all of them are radicals. The majority of them are peaceful people. The radicals are estimated to be between 15 to 25% according to all intelligence services around the world. That leaves 75% of them peaceful people. But when you look at 15 to 25% of the world Muslim population, you're looking at 180 million to 300 million people dedicated to the destruction of Western civilization. That is as big of the United States. So why should we worry about the radicals, 15 to 25%? Because it is the radicals that kill. Because it is the radicals that behead and massacre. When you look throughout history, when you look at all the lessons of history, most Germans were peaceful. Yet the Nazis drove the agenda. And as a result, 60 million people died. Almost 14 million in concentration camps. 6 million were Jews. The peaceful majority were irrelevant. When you look at Russia, most Russians were peaceful as well. Yet the Russians were able to kill 20 million people. The peaceful majority were irrelevant. When you look at China, for example, most Chinese were peaceful as well. Yet the Chinese were able to kill 70 million people. The peaceful majority were irrelevant. When you look at Japan prior to World War II, most Japanese were peaceful as well. Yet Japan was able to butcher its way across Southeast Asia, killing 12 million people, mostly killed with bayonets and shovels. The peaceful majority were irrelevant. On September 11th in the United States, we had 2.3 million Arab Muslims living in the United States. It took 19 hijackers, 19 radicals to bring America down to its knees, destroy the World Trade Center, attack the Pentagon, and kill almost 3,000 Americans that day. The peaceful majority were irrelevant. So for all our powers of reasons and us talking about moderate and peaceful Muslims, I'm glad you're here. But where are the others speaking out? And since you are the only Muslim representative, applause till the end. Thank you. Thank you. And since you're the only Muslim representative in here, you took the limelight instead of speaking about why our government, and I assume, are you an American? You're an American citizen. So as an American citizen, you sat in this room and instead of standing up and saying a question or asking something about our 4 Americans that died and what our government is doing to correct the problem, you stood there to make a point about peaceful, moderate Muslims. I wish you brought 10 with you to question about how we can hold our government responsible. It is time we take political correctness and throw it in the garbage where it belongs and start calling it fair. Dette var ikke noe hyggelig kaffeblogg. Jeg hadde nemlig tenkt å aldri mer nevne denne krigen som har vært i 1400 år. Men det er ikke opp til meg, ser det ut til. Og snart så kommer det vel en ny terroraksjon igjen. En sånn som de påstår at det blir utført av en soloterrorist. Men det er ikke sant. Det står så mange bak disse såkalte soloterroristene. Det er bare noe myndighetene sier for å prøve å berolige oss som er mot islam. Jeg er mot kristendom. Jeg er mot troen på healing eller troen på UFO, troen på Arbeiderpartiet. Alle former for overtro. Jeg er også mot troen på Nostradamus.
Skal ikke se det programmet Nostradamus nå, det får vi ta en annen dag. Det jo helt utrolig bra. Det forklarer hvor dumt det med overtro. Nei, la meg heller få noen bilder fra Spania. Ha en riktig god dag, og så... Jeg vet ikke om jeg skal blokkere han, denne drittsekken, eller hva jeg skal gjøre. Jeg tror jeg vil beholde han, for jeg må jo følge med hva i all verden de skriver for noe farenskap. Ha en riktig god søndag. Fordi jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa.